ta turen til Hå gamle Prestegård. Her har vi vært mange gang før, når vi drev lokal-TV i Stavanger. Svært mange av disse programmene ligger nå på YouTube. Bare søk etter Hå gamle Prestegård, så finner dere massevis. Det jeg kom på.
Dette er kunstbutikken på Hå Gamle Prestegård. Ligger ved Hå Gamle Prestegård, ligger Obrestad fyr og fyrmuseum. Og det har vi også en god TV-video av. Bare søk etter den. Det er Alf Nestahl som er ute og filmer her. Veldig bra.